Velkommen. Vi skal denne filmen se hvordan vi kan antiderivere ved hjelp av en teknikk som kalles for delvis integrasjon. Dette bygger på produktregelen for derivasjon. Vi kan først skrive opp produktregelen for derivasjon, og den var slik at hvis vi hadde en funksjon u ganget med en funksjon v, og vi skulle derivere den, så gjorde vi det ved å ta uderivert ganget med v pluss u ganget med v derivert. Det er da produktregelen for derivasjon. Så la oss nå se, hva skjer hvis vi antideriverer det som er på venstre side av likhetstegnet her? Da vil det jo være slik at vi får integraltegn. U ganget med v derivert, og dette så da skal antidereveres. Ja, da er jo dette motsatte operasjoner, så da ender vi faktisk bare opp med u ganget med v. Så den antideriverte av den deriverte av u ganget med v, det er u ganget med v, og pluss en konstant, må jo egentlig skrive med den også. La oss nå antiderivere det som står, jeg skriver sånn litt av integrasjonstegnet, det som står på høyre sida er likhetstegnet her, og da vil jo det være slik at vi antideriverer uderivert ganget med v pluss u ganget med v-derivert dx. Så, og da ser vi at vi har to ledd her sånn, og da kan vi skrive om dette her. Da har vi lov til å skrive at dette er den antideriverte av uderivert ganget med v dx pluss den antideriverte av u ganget med v derivert dx på den måten her sånn. Og da er vi egentlig i mål, for det vi vet nå er jo at dette må være lik det som står her sånn. Fordi vi har jo begynt med produktregelen, og så har vi egentlig bare antiderivert begge sider, men likhetstegnet det vil fortsatt gjelde. Så det vi gjør da, det er å stokke litt om på ledda her, og da ender vi opp med at hvis vi skal antiderivere et uttrykk der vi har den deriverte av en funksjon ganget med en annen funksjon med hensyn på x, så har vi lov til å gjøre det, og da kan vi da skrive u ganget med v. Da er det den antideriverte av uderivert ganget med v, minus den antideriverte av u ganget med v-derivert dx. Den konstanten her, den kommer å legges sammen med den konstanten som vi får i det ubestemte integralet her. Men her har vi altså den regelen vi bruker når vi skal bruke teknikken for delvis integrasjon. Så skal vi nå straks se på noen eksempler på hvordan vi bruker denne.